Ja, vær så god. Ok, Oliver, du skal gå for Magnor i dag. Det er jo nesten på hjemmebane det her. Ja, eller du kan jo si det sånn, jeg kommer ikke fra Tolga ned her da, så det blir jo nesten hjemmebane for meg. Men jeg går jo for Magnor, så det blir jo på en måte litt sånn spesielt da, å gå nesten på hjemmebane for en annen klubb. Du skal ut på første etappe, hva tenker du om det? Nei, det blir tett, det blir veldig sosialt, tenker jeg. Så det, vi får prøve å holde oss unna trøbbel og alt mulig sånt da, så tar vi det som det kommer egentlig. Hvem er det du ser på som store favoritter i dag? Nei, det blir vel Byåsen og Strindheim da, tenker jeg, som blir de to sterkeste. Selv da, hva håper dere på da? Nei, nå har jo siste mann trekt seg, altså vi har fått inn en morsomist på siste, for å si det sånn, så han... Nei, vi er jo målet vårt, det er jo å komme i mål og ikke bli tatt ut av løpet, tenker jeg. Så får vi ta det derfra. Lykke til da! Jo, takk for det.